Gode landsmøte, kjære dirigent. Statens fremste oppgave er å sørge for innbyggernes sikkerhet. Sånn starter resolusjon nummer to. Senterpartiet er en tydelig stemme mot sentralisering og negative konsekvenser av stordrift. Det blir lagt merke til hos innbyggerne de tjenestene er til for. Den negative utviklingen som dagens regjering har sørget for rammer folk og nærmiljø. Ressursene som før var til stede for å forebygge og hjelpe er flyttet vekk fra innbyggerne og inn i store sentraliserte enheter. Innsalget til regjeringens nærpolitireform var at man skulle fjerne helgtomme lensmannskontor til fordel for flere politipatruljer på hjul. Det har ikke skjedd. Når også tingrettene nå er sentralisert, er det heller ingen bombe at lokal juridisk kompetanse flytter med. Det har langt fra vært det beste for lokalt næringsliv eller innbyggere. Når ambulansemedarbeideren Eva ringer for å be om hjelp, så gjør det inntrykk. En ny plan for flåtestyring vil redusere tryggheten i den mest akutt kritiske delen av vårt helsevesen. Poenget fra Eva ble enda sterkere når hun til slutt ba for innbyggernes trygghet, spesielt i Meråker, Verran og Snåsa. Så til slutt et hjertesukk om at Senterpartiet i regjering må sørge for at de nye redningshelikopterne SAR Queen får tilpasset løsning for å kunne lande på akuttsykehus. Det skulle bare mangle. Det fortjener våre innbyggere som beredskapen er til for. Gode landsmøte. Som nok skjønner, så er mitt budskap at vi, Senterpartiet, til fersk forskjell fra dagens regjering, vi legger alvor i begrepet sørge for.